Ja, du vestlending, du også? Ja, jeg er høring. Det hører jo godt. Yste søre. Hæ? Jeg tar gorsja, jeg. Ja da, jeg har en sång som ikke kommer langt derifra. Vassendgutane. Ja. De har en bra låt som jeg er veldig glad i. Den er Granada. Den er på en sofa. Granada. Ja, der. Der stender to fine damer og ser på korebørna. Det er røyklagt hele plassen. Det er nummeret før de tørna. Du stender deg og sier tjokka wunderbæm han he. Skal vi fara og høyre og vi får være med. Og i tørre Granada. Ja da, ja det ikke noe lada. En slike bil, ja du må ha. Med sotar ut og sjalusi av underbæm oppi speil. Stender damen i kø og vi kommer inn i. Alle sammen, jeg kjører Granada. Ja da, ja det ikke noe lada. En slike damen i kø, og vi kommer inn i. Jeg stender damen i kø. Damen i kø, damen i kø. Og vi kommer inn i. Det er bra. Første og siste. Ja.